Nice. Det var en gang tre bukker som levde på Påskeøya. Den yngste het Lillebruse, den mellomste het Mellombruse, og den eldste og største het Storebruse. På øya var det en hemmelig dal full av gress og eksotiske frukter, men for å komme dit måtte bukkene krysse en gammel, mystisk bro bygget av øyas gamle innbyggere, omgitt av gigantiske steinstrukturer. En dag, da vinteren gikk mot slutten og påsken nærmet seg, bestemte bukkene Bruse seg for å krysse broa og for å nyte det grønne gresset i den hemmelige dalen. De visste lite om at under broa bodde en slem og sulten påskehare. Ikke de snille påskeharer som du har hørt om, men en som var lei av å male egg og ønsket seg en god bukk til middag. Da lille Bruse kom først, da dukket påskeharen opp og ropte med en lur stemme. Tripp, trapp. Hvem er det som tramper på min bro? Det er bare meg, lillebukkene Bruse. Jeg er på vei til dalen for å spise meg fet til påske. Nei, du skal ikke lengre, for jeg har tenkt å spise deg til påskelunsj. Sa påskeharen. Men lille Bruse var kjapp og sa: Å nei, vent litt på den mellomste bukken Bruse. Han er mye større og saftigere enn meg. Påskeharen var ute etter et større måltid, så han lot den minste bukken passere. Så kom den mellomste bukken Bruse. Tripp, trapp, tripp, trapp. Påskeharen hoppet frem og truet med å spise ham til middag. Men den mellomste bukken var lur og overtalte påsken til å vente på den store bukken Bruse, som var mye, mye større. Trypp, trapp, trypp, trapp, sa det når den store Bruse kom. Når påskeharen truet med å spise ham, brølte bukken med all sin kraft. Kom og prøv, din feige påskehare, så skal jeg vise deg hvilken bukk jeg er. Store Bruse tok sats og støtte med hornene så hardt mot påskeharen at han fløy gjennom luften og landet på en moai-statue. Bukkene Bruse fortsatte til den hemmelige dalen, hvor de festet på saftig gress og fruktige delikatesser, og stanset blant de mystiske statuene under påskefullmånen. Og fra den dagen av var det ingen som var slem mot de tre bukkene Bruse på Påskeøya igjen. Og slik endte eventyret om de tre bukkene Bruse på Påskeøya, hvor de lærte at uansett hvor langt du reiser, kan klokskap og mot alltid føle deg trygt gjennom farer.